Ja. Ikke noen ord for det. Men det gode er jo at Gud er i vår i dag, ja, til evig tid, den sanne. Vi skal slå opp til å begynne med i salme 100. Og lese et vers. Jeg har sånn sett ikke tenkt å tale så mye fra det verset, men det går å slå an en tone. Og i går så talte jeg litt, noen vil vel si at jeg talte om kjærlighet, og det vil jeg forstå litt også. Men nå hadde jeg ønsket å bringe frem her at vi kjenner en personlig Gud. Det er mange som tror på kjærlighet som en slags upersonlig sky som man nærmest kan gjøre hva man vil. Men vi tror på en Gud som finnes, og som har sine tanker, sine meninger, sine planer, sin liv. Og hans kjærlighet er bundet opp til det. I dag skal jeg se på en litt annen side, egentlig. Det er det sanne. Og vi kan lese salme 100 og vers 3. Kjenn at Herren er Gud. Han har skapt oss, ikke vi selv, til sitt folk og til den jord han fødte. Kjenn at Herren er Gud. Det var en beskjed som han ga den gangen, og det er en beskjed som gjelder også i dag. Kjenn at Herren er Gud. Og det å ha dette klart for seg, som han sier, han har skapt oss, ikke vi selv. Han har skapt. Det er han som har gjort det. Vi har med en Gud å gjøre. Og dette er en Gud som han gjør. Han gjør. Det er ikke vi. Det er ikke noen andre. Det er han som gjør. Det finnes mange forskjellige slags tro i verden. Men på sett og vis så kan man dele det i to. Det ene er troen på Gud. Og det andre er troen på magi. Gud, det er noe du tror på en som du kan si han gjør. Men magi, da tror du på noe som virker av seg selv. Du vet, når vi kom fram og sa sesam, sesam, rop deg opp, så var det ikke en bønn til noen. Det var noe som man tenkte, bare jeg sier dette, så skjer det. Det er en tro på en lovmessighet. Det er en tro på at visse handlinger, visse ritualer, fører til visse resultater. Og det kan man alltid stole på. Hvis du allerede har begynt å kjede deg, så får du bare grue deg til fortsettelsen. Men hva er det som ligger bak denne troen på magi? Vel, det er jo for det første at man innser vi trenger hjelp. Vi har ikke all makt, vi får ikke til ting, så vi kunne trenge litt ekstra hjelp. Det naturlige svikter oss, vi ønsker oss noe bedre. Det andre, det er et ønske om forutsigbare resultater. At du kan vite hva som skal komme til å skje. At du kan garantere at dette skjer. Nå gjør jeg sånn, og da er det dette som kommer til å skje. Og det tredje, helst at man ønsker å ha makt. Man ønsker å kunne gjøre ting. Ting som andre ikke får til, det ønsker man å gjøre. Så er det kanskje noen som sitter og tenker at hvorfor snakker du om magi? Er ikke det bare sånn som sånne unka-boka folk langt nede i innerste et eller annet holder på med? Men jeg vil påstå at magi, det er en av de største og viktigste og verste vranglærer som finnes innen kristenhet. Det er troen på at vi kan klare
å prestere noe som, som vi kan bestemme hva som skal skje. Nå hører du ikke at folk går rundt og sier som så at ja, jeg ønsker å forkynne om magi. Jeg ønsker å tro på magi. Man sier ikke det. Man har et litt penere navn på det. Man sier som så at du vet det finnes åndelige lov. Så nikker man på hodet og så rart man som man har vært veldig åndelig. Det står ikke noe i Bibelen om åndelige lov. Det står i Bibelen om Gud. Men hvordan er det at disse klarer å lure så mange mennesker? Det er fordi det ene er at vi har et inderlig ønske om noe mer. Noe større. Å oppleve noe. Og det andre, det er at det ligger så nær skriften. For man blir ikke overbevist om noe som er totalt mot skriften. Men disse som presenterer det, de kommer. Og du finner det i trosbevegelsen. Du finner det i helbredelsesbevegelsen, som var at man sier som så, du skjønner, det er åndelige lover. Og sånn er det. Hvis du gir, så skal du få. Så bare send oss pengene, så kommer pengene til å dette inn på din konto. Eller man har liksom, det er et hav av bøker, av typen 12 steg for å oppnå velgelighet, eller 4 steg for å være garantert bønnesvar. Men alt dette, det er basert på magi. Det er magi. Det er troen på at det finnes visse ting som alltid skjer. Du vet, når man snakker om åndelige lover, så henviser man til det som til naturloven. Du vet, det er noe som heter tyngdeloven. Den sier at hvis du slipper noe, så faller det ned. Det spiller ingen rolle hva det er laget av. Det spiller ingen rolle hvordan det ser ut. Om den er rød eller blå, spiller ingen rolle. Hvis du tar en mann og slipper han, om han heter Hans eller Ole eller Jens, spiller ingen rolle. Han faller ned. Slik det virker naturloven. Og man har en tendens til å presentere det som om Gud har slike naturlover. Hvis du gjør dette, så skjer det. Men hva er det som er problemet med magi? Det er at det er et ønske fra vår side at vi skal manipulere noe. At vi skal få noe til. At vi skal bestemme. At jeg gjør noe slik, og da kommer dette til å skje. Og i den grad man tror på Gud, så er Gud bare en som er pent nødt til å gjøre det vi mener han skal gjøre. Og Richard Roberts, den av Oral Roberts, som ble sitert på dette, hvor han sa at vi må slutte å behandle Gud annerledes enn en rus eller noe annet. Du vet, du slipper på en dollar, ut kommer en rus. Og slik er det sånn, du slipper på en bønn, og ut kommer et bønnesvar. Og man gjør Gud om til en maskin. En automat. Noe som bare er nødt til å gjøre akkurat det man er programmert til å gjøre. Problemet med magien, det er jo for det første, den stemmer ikke med virkeligheten. Det er ikke sånn. Uansett hvor mange ganger man sier at gjør det, så skjer dette, så er det ikke sånn. Det vet man hvis man er levende. Det andre er at det forherliger mennesket. Og ikke Gud. Det er hva jeg mener, hva jeg vil og hva jeg kan som skjer. Og så er det dette at det fornekter Guds person. Gud er ikke lenger en som får lov til å ha en mening på egen måte. Gud får ikke lov til å ha en liv. Gud får ikke lov til å bestemme. Det er visst. Og ikke han. Men jeg har lyst til derfor å begynne litt, og vi kan se i Jesaja 6 og før. Gud, han er allmektig. Gud, han er suveren. Det er ingen som bestemmer over Gud. I Jesaja 46 og vers 9, så sier han der,
kom i Gud i første ting. Fra evighet. Jeg er Gud og ingen annen. Jeg er Gud, det er ingen som jeg. Jeg skal fra begynnelsen forkynne enden, og fra fordums tid det som ikke har skjedd. Det er jeg som sier, mitt råd skal vi fullbyrde, og alt det jeg vil, det gjør. Her er det Gud som tar. Han sier, det er ingen som er. Det er ingen som er, og jeg gjør det jeg vil. Det er Guds vilje som råder, og ikke vår vilje. Og det er noe av det mest fundamentale vi formerer. Men la oss se på litt andre ting. Gud, han er skaperen. Du vet, i første Mosebok, første kapittel, første vers, så står det, i begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Det var ikke der, men Gud skapte det. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Og i Johannes kapittel 1, og vers 3, så står det, alt er blitt til ved ham. Og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. I Kolosserbrevet kapittel 1 og vers 16 så sier han der, for i ham er alt blitt skapt, i himmelen og på jorden, det synlige og det usynlige, enten det er troner eller herredømmer eller makter eller myndigheter. Alt er det skapt ved ham og til ham. Han er skaperen. Det er han som har gjort alt. Det finnes ikke noen som han ikke har gjort. Ingenting er her om ikke han ville at det skulle være. Gud har skapt alle ting. Men det gjelder ikke bare for den første skapningen, men i 2. Korinterbrev, kapittel 4 og vers 6, så sier han der, for Gud som bød at lys skulle skinne fram i mørket, han har også latt lyset skinne i våre hjerte, for at kunnskapen om Guds herlighet i Jesu Kristi åsyn skal lyse frem. Han sa bly lys, det sa han en gang, for lenge siden, men det sa han også inn i mitt liv og i ditt. Han har skapt den første skapningen, han har laget den andre skapningen. Det er ikke noe vi gjør, det er noe han gjør. I Efesene 2:10 så sier han, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger, som Gud forberedt ferdig for at vi skulle vandre. Det er hans verk. Han er det som har skapt oss. Det er han som er skaperen. Men hvis vi går til Salme 47, så står det der, Salme 47, vers 3. For Herren, den høyeste, er forferdelig. En stor konge over all jorden. Og i vers 8. For Gud er all jordens konge. Syng en sang med lyse. Gud er konge over folkene. Gud har satt seg på sin hellige trone. Gud er konge. Han er ikke en du manipulerer. Han er ikke en du bestemmer om. Han er ikke en du forteller hva han skal gjøre. Gud, han er kong. Han sitter på sin tro. I salme 103, fra vers 19 til 22, så sier han der, Herren har reist sin trone i himmelen. Hans kongerike hersker overalt. Lov Herren, dere tenker dere veldig makt som fullbyrdet ved hans ord, i det dere lyder hans ords røst. Lov Herren, alle hans herskarer, deres tjenere som gjør det han vil. Lov Herren, alle hans gjerninger, på alle steder hvor han hersker. Min sjel, lov Herren. Her starter han også med å si at Herren har reist sin trone i himmelen. Han har reist sin trone. Han har makten, og derfor engler pris ham. Hans herskare pris ham. Hans gjerninger pris ham. Lov ham, opphev ham, for han sitter på tronen. Det er ikke vi som er. Vår oppgave er ikke å manipulere ham, prøve å vise ham hva han skal gjøre. Han er på tronen, og vår oppgave, det er å underlegge oss ham. I 1. Timoteus 3, kapittel 6 og vers 15, så sier han der, som den salige
og alene mektig skal vise oss i sin tid han som er kongenes konge og herrenes herre. Det er en beskrivelse av ham. Kongenes konge, herrenes herre, den salige og alene mektig. Så han er skaperen. Han er kongen. Og i Jesaja 33 og 22 så leser vi der: For Herren er vår dommer, Herren er vår lovgiver, Herren er vår konge, han skal frelse. Dommer, lovgiver, konge. Og Salme 96 og vers 13 så står det: For Herrens åsyn, for han kommer. Ja, han kommer for å dømme jordelivet. Han skal dømme verden med rettferdighet og folkene med trofasthet. Han er den som er dommeren. Og det ser vi også, han sier i Romerbrevet kapittel 3 og vers 6, et interessant ord, hvor Paulus sier: langt derifra, hvordan skulle da Gud kunne dømme deg? Når du leser det i sammenheng, høres det som et veldig underlig argument han kom med. Men det viser bare at Paulus tenker litt annerledes enn vi tenker. For han var den selvfølgelighet at Gud var dommer. Så derfor kunne han si bare: hvordan skulle han ellers dømme deg? For det kommer han jo til å gjøre. Det er en selvfølgelighet. Han er dommer. Han er den som avgjør hva som er rett og galt. Han er den som avgjør hva som skal gjøres. Han er den allmektige. Han er skaperen. Han er kongen. Han er dommeren. Og vi må ha det rette forholdet til Gud. Og spørsmålet er litt: hvordan ser vi på Gud? Jeg hørte om en undersøkelse for litt tilbake hvor man spurte folk: hvordan ser du på Gud? Og de fleste, de ville krysse av for: jeg ser på ham som en venn. Det var veldig få som sa: jeg ser på ham som kom. Jeg ser på ham som hersker. Jeg ser på ham som den som bestemmer. Nei, vi vil helst ha ham som en god venn vi kan komme til når vi vil. Og spørre om hjelp, for det gjør jo gode venner. De hjelper hverandre. Og så kan vi la være å bry oss om ham når vi vil. For du kan jo liksom bare hoppe over den vennen din. Men han er majestet. Han er den suverene. Han er den som sitter på tronen. Han er skapt av. Han er ikke rart. Han er den som dømmer. Så hvordan kan vi da forholde oss til Gud? Er Gud en slags diktator hvor man går på glassgård og ikke helt vet hva kommer til å skje nå? Men det er ikke slik Bibelen fremstiller Gud. Hvis vi ser i Salme 103, vers 8, den har en konkurranse her, så er det hvem som finner fram først. Salme 103, vers 8, hvor han sier: Herren er barmhjertig og nådig, langmodig og rik på miskunn. Han beskriver ham Gud, og så sier han: som er Gud. Gud er ikke noen de ikke aner hvordan han kommer til å oppleve. Gud er en som har en natur som kan beskrives. Så ja, han er kongen, men han er en konge som Bibelen beskriver for oss på en måte som gjør at vi kan lære ham å kjenne. I 2. Timoteus 2,13 så sier han der: er vi troløse, så forblir han trofast, for han kan ikke fornekte seg selv. Gud kan ikke fornekte seg selv. Så Gud opptrår ikke på ukjent og uforutsigbare måter. Men han opptrer alltid på en måte som er i overensstemmelse med hans natur. Han er trofast. Hvorfor? På grunn av noe jeg har gjort? Nei, fordi sånn er han. Han kan ikke fornekte seg selv.
Han sier, sånn er jeg, og derfor er det jeg gjør det. Har ingenting med deg å gjøre, har ingenting med andre å gjøre, det har kun hans natur å gjøre. I Malakias kapittel 3 og vers 6 så står det der, jeg, Herren, har ikke forandret meg, og det dere Jakobs barn er ikke til intet. Jeg, Herren, har ikke forandret meg, og dere er ikke til intet. Han sier at jeg er den samme. Han er i går og i dag, ja, til evig tid den samme. Og vi kan stole på at han er den han er. I 1. Samuels bok 15, og vers 29, så står det der. Og han som er Israels ære, lyver ikke og angrer ikke. For han er ikke et menneske som skulle angre. Han lyver ikke, han angrer ikke. Sine kall og sine nådegaver angrer Gud ikke på. Det er en beskrivelse av Gud og av hans natur. Og vårt forhold til Gud, det bør være basert på vår kjennskap til hans natur. Til hvem han er. I Salme 115 og vers 1 så sier han, ikke oss, Herre, ikke oss, men ditt navn gir du ære for din miskunnhets og din trofasthets skyld. Ikke oss. Ikke oss, men ditt navn gir du ære. Det er et forhold til noen hvor man sier at Gud, du er først. Jeg ber deg ikke om at jeg skal være først. Jeg sier du må være først. Ditt navn skal være først. Din ære skal være først. Det er det største, det er det viktigste. Og tilsvarende ser vi i Markus kapittel 14, hvor vi kan lære en bønn av Jesus selv, hvor det står, og han sa, Abba Fader, alt er mulig for deg. Ta dette bildet fra meg. Men ikke som jeg vil, bare som du. Her er det Jesus som vet, og vi vet at Jesus, han var fullkommen Gud, fullkommen menneske. Og når han vet, så gjør han det som menneske. Gud vet ikke det. Men Jesus som menneske var også en som var. Og her ser vi en bønn, om du vil, fra det fullkomne menneske. Og han sier, Abba Far, han hadde et nært forhold til Gud. Så er det alt er mulig for deg. Ta dette begeret fram. Men ikke som jeg, bare som du. Det var ikke noe snakk om hvordan skal jeg få presset Gud til å gjøre det jeg vil. Det var ikke som jeg vil, bare som du. Og denne ordningen, den kan vi se for eksempel i 2. Korinterbrev, kapittel 4 og vers 5. Hvor han sier, for vi forsyner ikke oss selv, men Kristus Jesus som er, og selv derimot som tjener for dere, for Jesu skyld. Vi forsyner ikke oss selv, men Kristus Jesus som er. Jeg er ikke her, du er ikke her, men Jesus er her. Vi er alle hverandres tjener, men det er Jesus som er her, og det er som å være vår forkynnelse. Og i vers 7 sier han, men vi har denne skatt i redskap, for at den rike kraft skal være av Gud og ikke fra oss selv. Vi har denne skatt i redskap, og det er den måten som Bibelen alltid fremstiller det på. Ikke at vi er noe stort, men vi har noe. Vi har en skatt, men den skatten er i redskap. For at vi alltid skal være klar over, det er ikke jeg som er stort. Jeg er leka, men han er stor, og denne skatten er det han har gitt meg. Det er noe han har lagt inn meg. Han har gitt en skatt som er stor, men jeg er ikke den som er stor. Derfor sier han også til Timoteus i 2. Timoteus 3, kapittel 1 og vers 14.
Ta vare på den fagre skatt som er betrodd deg. Det er den hellige ånd som bor i oss. Det er noe som er av ham, og kun av ham. Og vår oppgave er å ta vare på det som er av ham. Respektere det som er av ham. Forholde oss til det som er av ham. Denne Guds nærhet, denne Guds omsorg, dette som Gud gjør, det er noe vi ikke kan kjøpe. I apostelgjerningene så treffer vi på en mann som prøvde på det. I apostelgjerningene kapittel 8 og vers 18. Men da Simon så at ånden ble gitt ved apostlenes håndspåleggelse, kom han til dem med penger og sa, gi også meg denne makt, at den jeg legger hendene mine på må få den hellige ånd. Men Peter sa til ham, måtte ditt sølv følge med deg til fortapelsen, fordi du tenkte å kjøpe Guds gave for penger. Guds gave kan ikke kjøpes for penger. Det er ikke noe vi kan betale for. Det er ikke noe vi kan gjøre for å få det. Og når han prøvde på det, fikk han klar beskjed. Guds gave kan ikke kjøpes for penger. Og de pengene følger deg i fortapelse. Fordi du trodde du kunne kjøpe Guds gave for penger. I Jesaja kapittel 55, så sier han der de kjente ordene, nå vel, alle dere som tørster, kom til vannet, og dere som ingen penger har, kom kjøp og et. Ja, kom kjøp uten penger og uten betaling. Vin og melk. Det vi får av Gud, det er ikke vi som betaler for. Men som han sier i 1. Peters brev, kapittel 1 og vers 18, for dere vet at det ikke var med forgjengelige ting, med sølv eller gull, dere ble kjøpt fri fra den dårlige ferd som var arvet fra fedrene. De ble kjøpt fri, men ikke med sølv eller gull. Sølv eller gull kunne vi nok klart å få tak i. På et eller annet vis. Du kunne jobbe hardt, du kunne stjele det et eller annet. Men det var ikke sånn. Han sier det var med Jesu dyrebare blod. Det er uten penger og uten betaling. For prisen, den ble betalt av ham. Denne tankegangen, at jeg skal kunne få Gud til å gjøre det jeg vil. Det er den tankegangen som William var drevet. Vi kan se noen få skrifter i 4. Mosebok, kapittel 23. Og William er et litt interessant person. For at William hadde med Gud å gjøre, det er ingen tvil om. Det står mye om at han hadde med Gud å gjøre. At Gud talte til ham, at en engel kom til ham. At Gud svarte på hans bønner. Han hadde med Gud å gjøre. Han likevel. Så gikk han feil. Og når jeg har snakket om alle disse som skriver sine bøker og holder sine taler om hvordan man skal gå frem for å få Gud til å gjøre det vi vil han skal gjøre, så kan det godt være at du kan se på dem også og si at ja, men da og da og da var det Gud feil. Men slik var det også med Bibelen. Men det er noe litt spesielt. I 4. Mosebok, kapittel 23, og vers 1 så står det, da sa Bilian til Bala, bygg 7 altere for meg her, og la meg få hit 7 okser og 7 bærer. Bala gjorde som Bilian sa, og Bala på Bilian offret en okse og en bær på hvert alter. Så sa Bilian til Bala, bli stående her med ditt brennoffer, så vil jeg gå bort en stund. Kanskje Herren kommer meg i møte. Det som han la meg skue, det skal jeg la deg få vite. Så gikk han opp en bar høyt. Forløp er jo alt bra. Han hadde offret til Gud, det skal man jo gjøre. Det var en del av det gamle testamentet i gudstjenesten. Og han sier her, kanskje Herren kommer meg i møte. Det er jo en ydmyk holdning, for så vidt. Men så kommer man til vers 4, så står det, der kom Gud Bilian i møte. Og så kommer det. Og Bilian sa til ham, nå har jeg gjort i stand 7 alter og offret en okse og en bær på hvert alter. Med andre ord, Bilian ser ut til å være av den oppfatning at grunnen til at Gud kommer
er at jeg har gjort bestemte ting. Jeg har offret en vær og en okse på hvert alter, og det er sju altere, sett opp sju altere, ta og slakt 14 dyr, legg et på hvert alter, brenn dem, og da får du svar fra Gud. Det ser ut til å være hans mening. Ikke at Gud kommer til oss ut fra sin store nåde. Men jeg har funnet metodikken jeg skal bruke for å få Gud til å svare. For å få Gud til å gi meg det jeg ønsker. For å få Gud til å helbrede meg, velsigne meg, gjøre noe for meg. Dette er metodikken. Det ser ut til å være Williams tankegang, for det er det han sier. Nå har jeg gjort i stand sju åter. Han spør ikke om noe sånn sett. Han bare forteller, dette har jeg gjort. Og så har han en forventning om hva Gud skal gjøre. Men dette gikk videre. I 4. Mosebok kapittel 31 og vers 16, man har sikkert alle her hørt masse forkynnelse om Miriam, så jeg skal ikke si så mye om ham. Men allikevel, noen på skriften. 31 og vers 16, så sier Moses her, det var jo de, altså kvinner der, som på Miriams råd forførte Israels barn til troløshet mot Herren for mye år siden. Så sånn kom over Herrens mening. Her ser vi altså at Miriam, han er en person som ikke er opptatt med Guds vilje, men som er opptatt med hvordan kan jeg manipulere Gud til å gjøre det jeg vil. Så først så bygger han sine altere og tenker, da får jeg manipulere Gud til å komme til meg. Og så når han finner at han ikke kan få folket fordømt av Gud, så tenker han som så at nå får jeg finne en annen måte å manipulere Gud på. Slik at det skjer det jeg vil. Han var ikke opptatt med hva Gud vil. Han var opptatt med hva jeg vil. Og vil manipulere Gud til å gjøre det han vil. I Josvas bok, kapittel 13, så vers 22, så sier han der, og så Biliam, Beors sønn, spåmann, slo Israels barn ihjel med sverd, sammen med de andre som de slo ihjel. Her blir han omtatt bare som en spåmann, ikke en profet, men en spåmann. Og vi kan gå videre til 2. Peters brev. Kapittel 2 og vers 15, så sier han der, de har forlatt den rette vei, og er fart bil. De har fulgt Biliams, Beors sønns vei, han som elsker urettferdighetslønn. I Judas vers 11, så sier han, ved dem, for de er slått inn på Kains vei, har for vinnings skyld kastet seg ut i Biliams villfarelse, og har gått under Rekoras gjenstridighet. Og i Åpenbaringen kapittel 2, vers 14. Men jeg har noen få ting imot deg. Du har noen der som holder fast ved Biliams lære, han som lærte Balak å legge anstøt for Israels barn, og et avgudsoffer og drivet. Så her ser vi altså Biliam, han er fremstilt som en person som for vinningsskyld gjør det. Han er en person som elsker urettferdighetslønn. Og han er en som la anstøt for Israels stat. Han var en manipulant. En som var ute etter å få det slik han ville. Og han var villig til å gjøre det som trengtes for å få det til. Og slik er det også i dag. Mange de er ikke opptatt med å be om Guds velsignelse, at Gud skal gjøre det Gud ønsker. Men de er opptatt med at Gud skal gjøre det jeg ønsker. Og hvordan skal jeg få manipulert Gud til å gjøre det
jeg ønsker. Og du kan høre, jeg har hørt mye forkynnelse. I forskjellige karismatiske kretser må man snakke om lovsang og lovprisning. Og så leter man frem de skriftstedene hvor det står hvordan de vant seier over fienden mens de lovpriste Gud. Og så kommer det, så la oss lovprise Gud så vi kan vinne seier. Da merket du hva som skjedde. Alt var greit helt fram til den siste setningen. For vi lovpriser ikke Gud for å få seier. Vi lovpriser Gud fordi han er verdig vår lovprisning. Så får han gjøre det som er godt i hans øyne. Men vi gjør det som er rett fordi han er verdig. Han er verdig vår lovprisning. Og denne ene lille setningen på slutten, la oss prise Gud slik at han kan gjøre det og det og det. La oss ha en lovprisningsdel i våre møter. Det er jo det som er bakgrunnen for denne lovprisningsdelen som man har. At da skal man, liksom når vår lovprisning har bygget din trone, som om Herren trenger oss for å bli kommet. Ja, han troner på Israels lovsanger, men han er ikke avhengig av oss for å bli kommet. Han er kommet. Og vi priser ham fordi han er kommet. Fordi han har makt. Så får han gjøre det som er godt i hans øyne. Vi skal se på noen skriftsteder som vi kanskje kan illustrere litt det jeg prøver å si. Hvis vi går til Matteus, kapittel 7 og vers 8. Matteus kapittel 7 og vers 8, så står det der, for hver den som ber, han får. For hver den som ber, han får. Det er jo et veldig klart og tydelig skriftsted. Ikke noe uklart med det, kunne man si. Men la oss se på et par andre skriftsteder. I Jakobs brev, kapittel 4. Jakobs brev, kapittel 4, og vers 3. Så sier han der, dere ber og får ikke, fordi dere ber ille for å sløse det bort i deres syster. Men går ikke de skriftstedene imot hverandre? Jesus sa jo det, vær den som ber, han får. Vær den som ber, han får. Og så sier han her at dere ber og får ikke. Ja, men det er jo en motsetning. Hvis vær den som ber, han får, så kan man ikke si at dere ber og får ikke. Så hva er det som gjør at han sier her, dere ber og får ikke, mens Jesus sier, vær den som ber, han får. Vel, det spørs litt hva Jesus beskriver. Jeg er programmerer. Jeg programmerer datamaskinen. Og når jeg skriver et program, så gjør maskinen akkurat det jeg ber den om. Enten jeg liker det eller ikke av den her. Hvis den gjør noe feil, så er det min skyld. For den gjør nøyaktig det jeg sier den skal gjøre. Når jeg har skrevet en programsnutt, så er det det og absolutt intet annet datamaskinen gjør. For den er en datamaskin. Men er Gud en datamaskin? Når Jesus sier, vær den som ber han får, er det en beskrivelse av dataprogrammet som driver Gud? Er Gud en slags ferdigprogrammert automat? Som vi har programmeringskoden til, hvor vi kan si at sånn gjør han. Så kjører han gjennom de bøkene, og så går sånn punkt for punkt bortover. Der er vi kommet hit. Da er det det som skjer. Nei, det er det ikke. Gud, han er en personlig Gud. Og det er det som er den grunnleggende påstand. Man gjør Gud om til en automat. Man gjør Gud om til en robot. En som er programmert, og som må gjøre det som programmet sier.
Men det vet vi, at vi som mennesker, hvis du sier som så at, ja, nå har jeg bakt kaker her, så nå må alle komme og få seg kake. Og så kommer jeg med en diger sekk og sier ja, eller min på. Så vil du si nei. Ja, kan du si, men du sa jo at alle må komme. Nå kommer jeg. Ja, vil du si, men det jeg mente var at alle kan komme og få hver sin. Ikke at du skal komme og ta til deg alt du har lyst på. Ja, så kan du si, men det var ikke det du sa. Nei, det var ikke det, men du regner med at jeg vet noe til å skjønne det. Når Bibelen skriver, så er det ikke en beskrivelse av en hvordan programmerer en rom. Det er løfter fra en levende person. Og når Gud sier, vær den som ber han får, så er det sant. Men det er ikke en automatisk lov. Tyngdekraften er en automatisk lov, du slipper noe det faller. Men Guds løfter er ikke lover. Det er løfter. Gitt av en Gud, hvor vi kjenner hans person. Vi vet hvordan han er. Vi vet han er trofast. Vi vet han er nådig. Vi vet han er barmhjertig. Vi vet han er hellig. Vi vet han er rettferdig. Vi vet hvem han er. Derfor så kan Jakob si at dere ber og får ikke fordi dere ber i det. Fordi dere ber på en slik måte at dere går imot det Gud ønsker. Gud vil ikke for noen mennesker at man skal sløse ting bort i sin lyst. Det er ikke en del av Guds plan for hans folk. Så når han sier vær den som ber, han får. Så betyr det at hver den som kommer til Gud, står sammen med Gud og har sine ønsker innenfor Gud, han får det han ber om, for han går på Guds vei. Det er derfor Jesus sier, be i mitt navn. Hvis jeg ber i ditt navn, så kan jeg ikke be om noe helt annet enn det du vil ha bedt om. Du vet nå, hvis du jobber for et firma, du får liksom et firma kort, og du kan gå i butikken og hente ut, så er det for at du skal hente ut det du trenger til jobbet. Ikke hva som helst du har lyst til å sløse bort. Og slik er det også med Gud. Det er ikke lover, det er løfter. Og løften er forbundet med den levende Gud, og hvem han er, og hvordan han er. Vi kan se på et par andre misbrukte skriftsteder i 2. Korinterbrev, kapittel 9. Og vers 6, så sier han der, men dette sier jeg, den som sår sparsomt skal også høste sparsomt, og den som sår rikelig skal høste med rik velsignelse. Og i Lukas kapittel 6 og vers 38, gi så skal dere bli gitt dere, et godt mål, stappet, ristet og overfylt skal dere gi dere i fanget. For med det samme mål som dere har målt med, skal det måles igjen til dere. Og igjen, er dette en lovmessig fremstilling? Eller er det løfte, gitt av Gud? Jo, i 1. Samuels bok, kapittel 15, så står Samuel frem, og så står det, da sa Samuel, har vel Herren like meget behag i brennoffer og slaktoffer som i lydighet mot Herrens ord? Nei, lydighet er bedre enn offer. Lydhørighet er bedre enn fettet av bærer. Han sier i vers 21, men folket tok av bytte småfø og storfe det beste av det vanligste for å offre det til Herren i Gud. Men er det ikke sånn at den som gir han får, da skulle han få velsignelse tilbake? Nei, han sier dere har gitt, men ikke lydighet. Gud ønsker en givertjeneste i lydighet. I 1. Korinterbrev, kapittel 13, og vers 3, så sier han, og om jeg gir alt det jeg eier til mat for de fattige, og om jeg gir mitt legeme til å brennes, men ikke av kjærlighet, da gagner det meg ingenting. Ja, men jeg har jo gitt, og den som gir, han skal gis. Nei, sier han, det gamle er av ingenting.
Han har jo gitt alt til de fattige. Men det kan bli ingenting. Hvorfor? Fordi Gud er ikke en automat. Han er en Gud som ønsker at vi skal leve sammen med ham. Og han gjør det han gjør av kjærlighet. Og han vil at vi skal gjøre det vi gjør av kjærlighet. Så derfor, hvis jeg prøver å gjøre noe for å manipulere Gud, og si til Gud at, se Gud, nå legger jeg en tusenlapp i kollekten, så da må du betale husleien. Gud er ikke sant. Han ser det du gir av kjærlighet for min sak. Det er det det dreier seg om. Derfor står det også i 2. Korinterbrev, kapittel 9, og vers 7. En vær må gi slik som han setter seg fore i sitt hjerte, ikke med ulyst eller med fang. For Gud elsker en glad giv. En glad giv. Ikke bare den som gir. Men den som bestemmer seg for noe, ikke av ulyst eller med fang, men som gleder seg over å være med. Det er det det dreier seg om. Løfte den som gir, han skal gis. Er ikke en automatisk lov. Det er et løfte gitt av en Gud som sier at står du med meg, så står jeg med deg. Hvis du hjelper til med min sak, så hjelper jeg til med din sak. Vi skal stå sammen om dette. Vi skal være åket sammen, du. Det er det Gud sier. Ikke en slags lov laget for at jeg skal gjøre det jeg vil. Du kan se på noen skriftsteder igjen i Salme 22. Salme 22 på vers 9, så sier han, sett din vei i Herrens hånd. La ham redde ham. Han skal befri ham, siden han har behag i ham. Igjen er klart og tydelig ord. I Salme 41, vers 12, på dette kjenner jeg at du har behag i meg. At min fiende ikke får triumfere over meg. Men så kjenner vi jo ordet, det ble lest her i går. Også ifra Daniels bok, kapittel 3 og vers 16. Shadrach, Meshach og Abednego tok da til ordet og sa til kong Nebukadnesar, vi behøver ikke svare et ord på dette. Vår Gud, som vi igjen, han er mektig til å frelse oss. Av den brennende ildovn og av din hånd, kongen, vil han frelse, men hvis ikke, så skal du vite, konge, at vi ikke vil dyrke dine guder, eller tilbe det gudebildet du har satt opp. Trodde de ikke på Guds utfrielse? De trodde på Guds utfrielse. De trodde på Guds makt til å utfri. Men de trodde også at vi har en Gud som er litt høyere enn oss. Vi har en Gud som er litt mer enn oss. Vi har en Gud som har litt større planer enn hva vi har. Vi har en Gud som ikke er på vårt nivå. Han sier, mine tanker er høyere enn deres tanker. Mine tanker, mine veier er høyere enn deres veier. Og jeg nevnte det en gang før. Men jeg gikk i Oslo en gang og lette etter en adresse. Og jeg så på kart og kom til veien og sier, ok, det er neste tverrgat. Så gikk jeg dit til neste tverrgat, og der var det ikke den veien som stod. Jeg tenkte, du verden, har jeg klart å gå forbi. For jeg kom til gata etter. Så jeg snudde og gikk tilbake for å komme til den veien. Og når jeg kom til første veien, så var det veien på andre siden. Så jeg tenkte, hvor jeg vet, hvor er den veien? Inntil jeg så litt oppover, så så den ikke en bro over. Og du kan si, hvor mange ganger jeg måtte gå fram og tilbake, jeg ville aldri komme til den adressen. For den lå på en vei som gikk på et høyere plan. Og når vi tenker bare på vårt plan, så finner vi ikke Herrens veier. For hans veier er høyere enn våre veier. Hans tanker er høyere enn våre tanker. Vi kan ikke komme opp til Guds tanker. Men Shadrach, Meshach og Abednego, de visste Gud. Han har makt til å fly oss ut. Men hvis han ser noe vi ikke ser, hvis han vet noe vi ikke vet, så overgir vi oss trygt i hans hender. For vi bryr oss mer om ham enn det vi bryr oss om vårt eget liv. I Hebreerbrevet kapittel 11
Hebreerbrevet kapittel 11 og vers 13, så sier han her, «I tro døde alle disse uten at de hadde oppnådd det som var lovt. Men de hadde sett det langt bort og hilste, og de bekjente at de var fremmede utlendinger på jorden. De hadde ikke oppnådd det, men siden de hadde sett det, de visste det løftet er trygt, det er sikkert, men det er ikke akkurat noe.» Og han fortsetter videre i vers 32. «Og hvorfor taler jeg lenger? Tiden vil ikke strekke til, om jeg skulle fortelle om Gideon, Barak, Samson, Jefta, David og Samuel og profetene. Ved tro seiret de over kongeriket, håndhevet rettferdighet, fikk løfter oppfylt, stoppet kamer på løper, slokket ildens kraft, slapp unna sverdet seg, fikk styrke etter sykdom, ved veldig krig, fikk fiendens hær til å vike. Kvinner fikk sine døde igjen ved oppstandelse.» Amen! Der slutter vi. Men den fortsetter. Og så sier han, «Men andre ble tid til døde uten at han gjorde utløsning, for at de kunne få del i en bedre stans. Andre igjen måtte tåle hån og hudstryking, ja, lenker og hemser. De ble steinet, gjennomsaget, fristet. De døde for sverdet, de flakket oppkring i sølvskinn og jekkeskinn. De led nød, hadde trengsel og fikk hard medfall. Verden var den ikke verdt.» Han forteller først om alle disse som var vellykket i alt de gjorde. Og så kommer han, noen du kan se på dem og si, de var ikke vellykket. Men han sier det ikke sant. Han sier, verden var den ikke verdt. Det var for mye verdt for denne verden. Det var noe som var mer verdt for dem enn det som er i denne verden. Og det er det å høre Herren til. I Filipperbrevet kapittel 3. Jeg vet ikke om jeg klarte å få frem det jeg ønsker å få frem. Men det er en drømme som er ute, og som høres så åndelig ut. For det høres ut som man tror sammen. Det høres ut som man har grepet tak i løftet. Det høres ut som man stoler på det som står. Mens det man gjør i virkeligheten er å gjøre Gud om til en rom. Gud om til en automat. Gud blir gjort om til noe vi kan manipulere. Og man står frem som vi, ja, man sier, hvis jeg gjør dette, så får jeg dette resultatet av Gud. Og hvis vi gjør dette, så får vi dette resultatet av Gud. Man prøver å manipulere Gud i stedet. Men i Filipperbrevet kapittel 3, vers 10, så sier Paulus, så jeg kan få kjenne ham, og kraften av hans oppstandelse, og samfunnet med hans lidelse, i det jeg blir gjort lik med ham i hans død. At jeg må få kjenne ham. Ikke bare at jeg kan få lære meg mist over åndelig råd. Jeg vil kjenne ham. Jeg vil kjenne ham som er i løften. Jeg vil kjenne ham som ordet kommer fra. Og når jeg begynner der å kjenne ham, og denne helheten av kjennskap han søker, for han sier, jeg vil kjenne ham, og kraften av hans oppstandelse, og samfunnet med hans lidelse, så jeg vil komme helt inn i ham. Både oppstandelseskreften og livelsene. Begge deler vil jeg være en del av. For det er han som betyr for meg. Det er han som betyr mest. Jeg ønsker å få kjenne ham. Og da ønsker jeg å forholde meg til ham. Som det man forholder seg til, om du vil, en du står nær. En du stoler på. Du vet du kan komme til deg med alle ting, fordi du kjenner det. Det er ikke bare at han har sagt at han skal. Det er sånn du bruker i juridiske forhold. Men det er noen mennesker, de trenger ikke si noe. Du vet bare at de er. Trenger jeg dem, så er de der. De har aldri sagt til meg at ja, hvis du holder på å dø, skal jeg prøve å redde livet ditt. De har ikke sagt det. Men du vet, de kommer til å prøve. For du kjenner det. Men mennesker, du vet til slutt alt de har igjen. Ikke fordi vi har sagt noe spesielt, men fordi vi vet sånn er det. Når vi leser Guds løfter, så leser vi løftene til en vi kan bli kjent. En vi kan vite noe om. En vi kan si, sånn er han. Han er trofast. Han er god. Han er hjelpsom. Derfor stoler jeg på ham. Jeg vil ikke prøve å manipulere ham. Jeg vil ikke prøve å lure ham til å gjøre noe for meg. Jeg vil ikke prøve å trumfe gjennom min vilje.
høre dette ordet. Og at du må ta deg inn til deg selv og skape en inderlig lengsel etter å kjenne deg inn. Etter å kjenne deg inn. Etter å få nærmere fellesskap med deg. Slik at vi ikke er ute etter å misbruke deg, eller bare lese Bibelen for å se hva jeg kan få ut av deg. Men at vi leser den her for å kjenne fellesskap med deg. Og at vi kan få kjenne at vi har tro på deg. Og at vi med frimodighet går frem i bønn til deg. Ikke fordi vi ønsker å manipulere. Ikke fordi vi ønsker å få gjennom vår vilje. Men fordi vi ønsker å virke sammen med deg. Og kan si med Paulus: jeg har arbeidet med de alle dårlige gjerne Guds nåde som er med meg. Herre, da er Helsen er med deg. Se til hver mann og kvinne, hvert barn som er her. At man får en indre grense etter deg. Etter å være hos deg. Etter å være med deg. Etter å bli forvandlet av deg. Og etter å leve slik, Herre, at verden får se din herlighet. Så la vår lovprisning være på grunn av din herlighet. Og la våre bønner være mange, Herre, for oss. Nå fremvise din herlighet og din storhet. Og at det kan bli til lov og pris for deg.